Ja, tusen takk for det. Da har vi en del viktige tall også på bordet som er viktig å ha med oss i denne debatten. Jeg glemte å si en annen praktisk ting. Vi tar nå fortløpende de fire innlederne. Deretter så har vi et panel der jeg først kommer og stiller spørsmål til innlederne, og så åpner vi for diskusjon med salen. Men da gir jeg ordet videre til neste innleder, som er Bente Kvikstad Rønning. Fagkonsulent i Barne- og familieetaten. Og du har ingen PowerPoint? Nei. Vær så god, ordet ditt. Takk. Jeg har ikke noe fasitsvar, selv om jeg jobber med vurdering av adoptivsøkere. Er den slått av, kanskje? Står den på nå? Ja. Men vi er blitt bedt om å si noe om hvordan vi kan vurdere blivende foreldre når de ikke har noe barn allerede. Og det var oppdraget. Og da skulle vi snakke litt om de medisinske og de psykosociale vurderingene som vi gjør. Og først så må jeg si litt om retningslinjene for adopsjon. Stort sett så foregår det fremgår av adopsjonsloven at adopsjonsbevilling bare skal gis når det antas at adopsjon vil bli til gang for barnet. Adopsjon er et alternativ for barn som ikke på noen måte kan få tilfredsstillende omsorg i hjemlandet. I Haag-konvensjonens prinsipp om barnets beste ligger det blant annet at barn av hensyn til den fullstendige og harmoniske personlighetsutviklingen bør få vokse opp i et familiemiljø, i en atmosfære av kjærlighet og forståelse. I NOU fra 1976 så heter det blant annet at adopsjonens primære hensikt skal ikke lenger være å sikre adoptivforeldrenes rettighet, men å sikre et barn et varig hjem. Barne- og familieetaten, som er Oslo kommune, er de som utreder adopsjonssøkere i Oslo. Vi er et rådgivende organ, mens Barne-, ungdom- og familieetaten, Bufetat, det har vedtaksmyndigheten. Vi avtaler intervju med søkerne etter at vi har mottatt en søknad. Og i gjennomsnitt så har vi 3 samtaler av 3 timer med søkerne, både hjemme hos dem og på vårt kontor. I tillegg har vi et avsluttende møte hvor vi går gjennom rapporten. Rapporten er 2 deler. En del hvor søkerne uttaler seg og signerer, og den andre delen er vår vurderingsdel. Og her presiseres det om anbefalingen skal gjelde for adopsjon av 1 barn eller søsken. Og søkerne de har fått kjennskap til adopsjon på ulike måter, og det er ulik forståelse og kunnskap de innehar når de møter oss. Det er store ulikheter på søkerne om de har gått på et adopsjonsforberedende kurs eller ikke. Hvilke adoptivforeldre som får hvilke barn, det vet man vanligvis ikke så mye om på det tidspunktet når vi skal skrive sosialrapporten. Så det vi må, så langt som mulig, det er å forvisse oss om at hver familie som anbefales av oss, også har kapasitet til å ta vare på et skadet barn. De barna som adopteres fra utlandet i dag, er de respektive landenes barnevernsbarn. Retningslinjene for utenlandsadopsjon skal ikke bare avspeile hva som kan være godt for et spesielt barn, men hva som er godt for barn generelt. Retningslinjen er derfor basert på mest mulig objektive kriterier, og de er ment som veiledning for oss utredere. Vi må vurdere informasjonen om søkerne opp mot retningslinjenes krav til adopsjonssøkere. Det foretas en helhetlig vurdering av søkernes livssituasjon ut fra hva som vil være til gang for barnet. Samtidig er det helt klart at personlig egnethet er det som avgjør om søkerne blir gode adoptivforeldre. Det er få definisjoner på foreldrefunksjon, men psykolog Kari Killén har noen som er mye brukt, og de bruker vi også. Jeg refererer bare ganske kort til hva de går ut på, for at dere skal ha et bakteppe for hvordan vi tenker når vi vurderer. Og hun sier blant annet at foreldrene skal kunne forstå og møte barnets behov for kognitiv stimulering, og samtidig være følelsesmessig tilgjengelig og responsive personer for barnet. Det er viktig at den voksne oppfatter barnet realistisk og har realistiske forventninger til barnets evne til mestring. Oppfatte og respondere på barnets signaler i forhold til barnets utviklingsmessige behov.
Det er viktig at de har empati med barnet og prioriterer å dekke barnets mest grunnleggende behov fremfor egne behov og bære egen lidelse uten å avreagere på barnet. Kognitive og følelsesmessige funksjoner er de viktigste hos foreldrene. Dersom søkeren er et par, kan de utfylle hverandre. Psykolog Geir Hildal sier at foreldrenes historie er viktig, og oppdragerstilen er av stor betydning for hvordan det går med barnet. Har søkerne vekselvis en autoritær og ettergivende stil, går det alltid dårlig med barna som har slike foreldre, sier han. Hvor får så vi informasjon om søkernes tilknytning og omsorgsstil? Som utøvere har vi fokus på søkernes egen oppvekst og historie. Hvordan de fungerer som par og hvordan de løser konflikter. Søkerne blir spurt om det er noe de ønsker å forandre ved hverandre. Deres egen beskrivelse av tilknytning til nære omsorgspersoner. Hvordan beskriver de sitt nettverk av familie og venner? Hvor stabilt er det, og er det noen mønstre som går igjen? Søkernes egen relasjonshistorie skal danne et sikkerhetsteppe. At søkerne har en god tilknytningshistorie i egen familie, kan være avgjørende for at de skal kunne takle mangelfulle erfaringer hos adoptivbarnet. Har de for eksempel bearbeidet egen sorg og eventuelt tap av nære relasjoner? Psykolog Arnt Ove Engelien sier at ubearbeidet sorg og tap ofte er en årsak til at foreldrene kan bli ute av stand til å gi barnet god omsorg. Det kan ligge lagret i hjernen på ulike områder som kan trigges uten at en selv forstår sammenhengen. For eksempel kan en lyd eller en lukt fremkalle en relasjon eller en aktiv handling. Det er positivt at søkerne kan erkjenne egen barndom slik den var, og plassere ansvaret der det hører hjemme. Videre har vi fokus på at søkerne har evne til å gi barnet ubetinget kjærlighet, men de må også reflektere sammen med oss om hvilke barn som utfordrer eller tiltrekker dem, og hvorfor. Vegrer de å svare på spørsmålet, er det noe vi fokuserer på, men også om søkerne selv oppfatter at de unngår å svare eller motsier seg selv. Vi bruker hele tiden relasjonen mellom oss og søkerne. Dette samspillet kan være en god indikator på hvordan søkernes samspill er med andre. Noen søker av egne barn, og vi treffer alltid barna sammen med søkerne. Hvilke tanker har søkerne om barnas biologiske familie? Er de sjalu på at barna har en annen familie som kan fylle en rolle i deres liv? Når adoptivbarnet blir ungdom, blir ofte identitet et mer sentralt tema, og de fleste søkerne sier at de er veldig positive til å reise tilbake til barnets fødeland. Vi tar opp tema med forventninger til en slik reise. Det er ikke alle svar barna kan få. De kan bli møtt med avvisning, de kan bli møtt og finne ut ting som er vanskelig å forholde seg til, og det er viktig at søkerne også står i slike utfordringer sammen med barna. Vi er blitt bedt om å si noe om alder og helse og enslige søkere. Rapporten er mye mer omfattende enn de punktene jeg har tatt med nå. Når det gjelder alder, så har adopsjonsloven en nedre aldersgrense for søkerne som er 25 år i Norge. Men den inneholder ikke noen øvre aldersgrense. Vanligvis bør det ikke gis anbefaling eller godkjenning til søkere over 45 år. Det gjøres unntak dersom de søker om barn nummer to, søsken til allerede adopterte barn, eller hvis søkerne har spesielle ressurser i forhold til barn. En vurdering av søkernes alder må alltid gjøres med hensyn til barnets hele oppvekstsituasjon. Man legger til grunn et tidsperspektiv på minst 15-20 år frem i tid. Sykelighet øker med økt alder. Hensikten med den øvre aldersgrensen er likevel ikke å utelukke adoptivsøkere over 45, men da med de med særlig god fysisk og psykisk helse og gode kvalifikasjoner. De vil også kunne bli godkjent som adoptivforeldre. Det vil vurderes at søkerne er i en naturlig alder for å få biologiske barn, og at det ikke er større alderforskjell mellom foreldre og barn enn det som er mest vanlig i Norge. Vi har fokus på barnets opplevelse av å ha foreldre som er i en alder som samsvarer med andre jevnaldrendes, og ikke er i en alder som tilhører neste generasjon, altså besteforeldre. Når det gjelder enslige, så sier adopsjonsloven ingen bestemmelser om at det er forbud mot at enslige får adoptere. Det har imidlertid vært ført en rettsstridig praksis ut fra den oppfatning at det gir barn større trygghet å ha to foreldre.
Det er, departementet holder i utgangspunktet en spesiell, at det bør være en spesiell tilknytning, for eksempel fosterbarn eller annet slektskap. Unntak kan gjøres hvis de har spesielle ressurser. Det skal legge spesiell vekt på om søkerne har et, enslige søker har et stabilt og godt nettverk, der barn gjennom oppveksten kan få kontakt med begge kjønn og selv ha god helse. I tillegg har de ulike landene egne krav, og søkerne skal oppfylle de også, og da ønsker de fleste land at det skal være søkepar. Per i dag er det ingen som tar imot nye søkere fra enslige. Vi har noen som står på venteliste i enkelte land, og de har stått i mange år. Når det gjelder helse, så må søkerne ha god helse, både fysisk og psykisk. Samtidig må det etter en konkret vurdering legges vekt på at foreldrene skal utgjøre en omsorgsenhet. Er det anmerkninger i forhold til helse, må det vurderes hvorvidt sykdom kan tenkes å få betydning for søkernes evne og mulighet til å gi barnet tilstrekkelig omsorg og trygghet over lang tid. Hvis noen av søkerne har hatt en alvorlig sykdom som er behandlet med tilfredsstillende resultat, kan det etter omstendighetene bli snakk om å kreve en sykdomsfri periode. Det avgjørende vil være hvorvidt sykdommen eller funksjonsnedsettelsen hos begge søkerne tilsammen har betydning for deres omsorgsevne i dag og i fremtiden. Det innhentes alltid legeattest og i noen tilfeller spesialistuttalelse i forhold til de ulike diagnosene. Det samme er tilfellet med psykiske problemer. Det utvises tilbakeholdenhet med å godkjenne søkere som er avhengig av daglige medisiner for å fungere normalt. De skal ha omsorgen for et barn i tillegg til seg selv i lang tid fremover. Utrederne forholder seg i utgangspunktet til hva som er opplyst fra søkerne selv, fra medisinsk sakkyndige og til det vi observerer i møtene med søkerne. Det er vedtaksmyndigheten som foretar den endelige vurderingen av de medisinske diagnosene. Så har jeg også blitt bedt om å fortelle at i Norge så er det sånn at søkerne kan flytte til ulike kommuner selv om de har startet opp en prosess så lenge ikke den er avsluttet. Og hvis de for eksempel da har fått beskjed av oss om at vi ikke kommer til å anbefale dem, og søknaden ikke er sendt inn for behandling, så kan de velge å avslutte med oss og flytte. Det er ikke noe register for det i Norge i dag. Og så vil jeg bare si til slutt at vi har alltid fokus på barnet og hva barnet trenger, for vi vet at alle som søker om adopsjon i dag, de ønsker seg barn, selv om det er av ulike årsaker. Takk. Tusen takk for det. Så da fikk vi også litt sammenligningsgrunnlag her med